Det siste året har tilværelsen blitt mer anonym for de utkjente filmskaperne rundt oss. Men nå begynner ting så smått å skje igjen. Nå har det jo akkurat tatt seg litt opp igjen, så nå er det jo litt travelt. Så da, akkurat nå så sitter jeg og klipper på en litt sånn vloggete webserie. Men det har jo vært en spennende periode selvfølgelig, med alt koronaen og restriksjoner og sånt. Men det har det jo vært for stort sett alle og alle bransjer, så kan liksom ikke si at det liksom er oss det går verst for. Det er ganske mange som jobber kommersielt, som lager reklamefilmer, men som har en film eller to i magen. Hvordan er det med deg? Det er jo litt det samme for meg også, selvfølgelig. Og skriver jo liksom litt manus og sånn på siden og sånn, men kanskje særlig nå er det jo liksom litt vanskelig å liksom ta steget. Så det blir jo mest kommersielt nå, men det ligger jo noen filmer på lur, og så er jo selvfølgelig drømmen min er jo også å drive med filmfoto, som fotograf i liksom fullengde featurefilmer på nasjonalt nivå og sånt. Men det ligger jo litt unna akkurat nå da. Men en dag? Med en dag så satser vi på det. Kan du røpe litt av hva din film skulle inneholde? Jeg har en tendens til å skrive en del sånn, litt sånn psykologisk thriller. Eller action, som også gjør det kanskje litt ekstra vanskelig for liksom, å ta steg inn i action. Det er liksom ikke det letteste, og liksom, det er ikke det mest lavbudsjettsvennlige, for å si det sånn. For eksempel så har jeg en på gang, håper jeg en i utvikling som er handler om altså, noen som oppdager at de har superkrefter, men det er veldig sånn familiebasert. Så det har mer med forholdet til familien, da, og de synes det ikke er helt greit. Så det er jo litt interessant, men forløpig så er det, liksom, det er ikke så fryktelig mange siden enda. Og akkurat i dag så sitter du i fredelige Tysværvåg, et lysår vekk fra all action. Å jobbe med en vlogg. Si litt om den. Ja, nei, det håper å si. Jeg fikk gleden av å møte en sånn up-and-coming friidrettsutøver her. Som jeg sier up-and-coming. Han tok andreplassen i NM i fjor på 1500 meter. Han heter Mats Hauge, og håper å si hans sponsor de ville liksom vise litt hva han driver med og sånt. Så vi har vlogget, og vi har filmet ordentlig, og vi har vært i konkurranse og sånne ting da. Så det handler litt om hans vei mot OL da, etter en skade og litt sånn. Så det blir gøy, og han er en skikkelig kul kar, og er jo selvfølgelig utrolig talent, så det har vært kjempegøy. Så er han lokal da, så det er jo også litt ekstra gøy, nå når jeg liksom har bosatt meg her på Haugalandet. Så. En av de gøye tingene når du først jobber med liksom en lokal, sånn, skal vi kalle det et OL-håp, eller en lokalt kjent person, så er det jo ekstra gøy å liksom få filme på sånne gøye og veldig sånn gjenkjennelige plasser rundt på Haugalandet. Så det har vært kjekt å filme både på Åkrasanden og Haraldshaugen og alle sånne lokale steder som folk kjenner seg igjen på. Når du ser tilbake og oppsummerer det du har gjort til nå, er det noe du synes har vært ekstra stas å gjøre, noe du ikke glemmer? Og så har jeg jo selvfølgelig fått gjort en del ting, og liksom, hvis du begynner på lavt nivå, så er liksom noe av de gøyeste tingene som du veldig sitter igjen med, det er disse her kortfilmutfordringene for eksempel. Da har du liksom en helg på deg til å lage og filme og publisere noe, og så da er du jo stort sett veldig få, eller minimalt personer, og så er det bondgass og klar deg selv.
Men så har jeg også vært med på liksom ganske store ting. Så for eksempel så kom jeg ut en film nå som heter Nordsjøen, så jeg fikk være med og jobbe på. Og så for eksempel var jeg med på en kjempestor reklamefilm liksom der de flydde inn fra Los Angeles og sånne ting. Og det er der du får smaken på det liksom større, ordentlige produksjonen, og liksom du tenker at okay, dette er det jeg vil jobbe med. Jeg vil jobbe på det nivået her liksom, med de store stjerner. Og, ja. Så sånne ting sitter jo godt i hukommelsen.